Hei, Peder. Du vågen? Ja, veldig vågen også. Du vågen, Martin? Hei da. To go? Er du klar? Så klart jeg er klar. Er det noe spørsmål? Jeg er bare 82 meter. Jeg er livredd, men... Bungie! G! You know that we are sold out. This is fading. But the band plays on now. We're crying. So let the velvet roll down. Gotta let you know.